Oslo Nye Teater. Det sånn finkulturgreie det der. Og så rett ved siden av den der. Se på det huset der, da. For en gjeng med bønder. For en gjeng med bønder. Her i Vålerengata 29. juli 1913. Her ble Vålerenga Idrettsforening stifta. VIF. Nå er det barnehage. Går kamera nå, eller? Ok. Vålerenga skole. Beste skole i byen. Islandsgate 12. Her bodde skyteren. Vålerengas største poet. Og største fyrlysvin. Det her, det er den fineste kjerka i byen. I september 1979 skulle sette. Flammene sto høyt i værs. Den verste dagen i mitt liv. Da grein jeg, da. Fy faen, det var jævlig. Men se på nå. Fy faen, det er den fineste kjerka i byen. Nei. Skal vi gå ned på E nå? På som matbit? Akkurat her, ser du. Akkurat her. På hjørnet mellom Danmarksgate og Sverigesgate. Her møtte jeg Terje Hellerud etter seriegullet i 1965. Heisan! Heisan! Takk for sist! Se der, han går på fylla av han. Han burde ikke kjørt bil, han. Her, november 1929, kyssa jeg Else for første gang. Det var godt. Det var kaldt. Men det var ikke det siste kysset. Å, nei da. Nei, nei. Det ble ungerne til slutt. Ja, ja. Her, skjønner du. Her var klubbhuset på 50- og 60-tallet. Her sånn, i nummer 56. Og da, når de la ut billetter til kampen, så var det kø nedover hele gata her, vet du. Her sto det med kø. Og her, her hvor jeg står nå, her sto Bruno og hengeren og hele gjengen og triksa, vet du, mens folk sto i kø for å kjøpe billetter. Totengata. Hæ? Eller Totenstrasse, som de sier på tysk. Dødsgata. Her, den ble kalt Knivstikkegata. Her skjedde det mye, ser du. Knivstikking, drekking, gauking, slossing, horing, alt som er gøy. Det er premiere 4. september. Så bli med. Jeg får komme. Jeg vet ikke om det er hornmusikk i pausen, men man vet jo aldri. Hallo! Dommer! Ring-ring-ring-ring, bønna skjønner ingenting. Ja, ja. Samme av det.